Det har vært mye mediesnakk i det siste om at økte priser på materialer og frakt skaper utfordringer for både byggenæringen og forbrukere. Isolert sett er økende priser ofte negativt, men her er det helt klart også et lyspunkt. For i et innlegg skriver nemlig administrerende direktør i treindustrien Heidi Finstad at de økende prisene også er med på å bryte ned bruk- og kastsamfunnet. Finstad mener at knapphet på råvarer og nye miljøkrav egentlig er en etterlengtet motivasjon. Fremfor å rive og kaste, tvinges vi til å sørge for lengre levetid på bygg, ved å reparere, ombruke og få mest mulig ut av eksisterende råvarer. Når det nå også kommer stadig større krav om bruk av klimavennlige materialer, lave energibruk og fossilfrie byggeplasser fra regjeringsnivå, investeres det som aldri før i ny teknologi. Det liker vi. Og i det lange løp vil det sørge for at det bygges en ny, grønn industri på skuldrene av dagens.